Men det viktige at du har en plan på det, og faktisk følger den planen i stedet for å få i deg mat basert på når du sulten. For det funker ikke på en så hard dag. For et anlegg. Det her skjønner jeg at dere trives ganske bra. Ja, det sykt bra. Pleier du vanligvis å svømme i 50 meter, eller? Nei, det er dårlig med 50 meter basseng i Norge. Frognerbadet svømmer jeg litt av og til, men ja. Stort sett inne 25 meter, mye vendinger og noe annet enn her. Da. Det er ganske stor forskjell på at det blir lengre og mindre fraspark. Ja, akkurat det gruer jeg meg litt til. Det kommer til å føles veldig langt å komme seg over til andre siden, men blir vel vant til det også. Har du blitt vant til det, eller? Ja, svømming er liksom min dårligste disiplin, da, så alt ute her er et slit for meg. Ja. Har du svømt når du var liten, eller hvordan er det egentlig? Nei, jeg begynte å svømme da jeg var 20 cirka, da jeg begynte med triathlon, så det har jeg absolutt ikke, og jeg kjenner meg igjen, for å si det sånn. Jeg synes jeg sliter med det fortsatt, men det tok lang tid før jeg følte at jeg begynte å kunne svømme. For nå har du jo blitt veldig god. Hvordan var hemmeligheten? Har du noen tips til... Hemmelighet og hemmelighet. Jeg har svømt mye da, de siste 2-3 årene, så det er liksom ikke noe snarvei eller noe magisk oppskrift, men jeg har svømt mye, og... Jeg tror på det å svømme ofte og kort er bedre enn sjeldent og langt, da. Og nå som dere har det her som jobben deres, så har dere tid til å svømme ofte. Men tenker du at det holder å på en måte trene og svømme? Blir du liksom bedre av at du får vannfølelsen automatisk? Eller tenker du at man bør ha en svømmetrener, en teknikktrener, teknikkøkter og sånne ting? Opp til et visst nivå, så føler jeg at det holder å bare svømme. Svømme mye. Men etter hvert, når man begynner å stagnere, så tror jeg det er veldig smart å prøve å knytte til seg en svømmetrener, og det å ha ekstra fokus på svømminga i gitte perioder. For eksempel, la oss si 4 uker da, fokusere nesten 100% på svømming, bare vedlikeholde treninga på løp og sykkel. Hvor ofte trener du i uka, eller hvor mye? Jeg svømmer cirka, i snitt 5 ganger i uka. Alt fra 15 til 25 kilometer, tror jeg. Ja, det varierer litt, men det er der det ligger. Ok. Og det har du gjort siste året? Ja, de siste 3 årene, cirka. Ja. Så hvis jeg ligger på det, er det realistisk da om 3 år, så er jeg like god som deg? Det vil jeg absolutt si. For jeg er ikke noe født svømmetalent, så det er en god mulighet til. Ok, det er bra. Ok, så da vil jeg gjerne vite da, hva er ditt nummer én tips til at jeg skal bli bedre? Det er kanskje litt kjedelig, men det er sannheten. Kontinuitet over tid, det trumfer alt. Så nå er det vel ikke bare like greit å hoppe i vannet og få seg en bra økt. Jeg er i hvert fall klar for det. Er du? Oh yes! Veldig bra. For min del så handler det om to ting egentlig. Det er å disponere kreftene riktig, pacing, ja. Og å få i seg nok næring. Hva spiser du i løpet av en sånn dag da? Jeg liker best å innta næringen min flytende ved hjelp av gels. Så jeg tar 3 gels i timen og får i meg nok energi ved hjelp av det. Men det er litt personlige preferanser om man vil ha fast føde eller flytende føde. Men det viktige er at du har en plan på det, og faktisk følger den planen i stedet for å få i deg mat basert på når du sulten.
for det funker ikke på en så hard dag. Nei, det sånn at folk skal gå rett vest. Yes, helt riktig. Ok, men når du sier pacing da, hvordan løser du det problemet? Fordi det jo vanskelig, det jo veldig lett I starten. Ja, det det. Så det samme gjelder der, man må ha en plan. Og det finnes jo noen verktøy der ute som kan estimere hva du skal ligge på for å oppnå den og den tida. Best bike split for eksempel. Men jeg synes helt klart det best å bruke treninga og oppkjøringa til konkurransen til å bli kjent med deg selv. Hva slags pace du klarer å ligge på og følge den planen. For det som du sier, går du på følelsen fra start, så åpner du sannsynligvis alt for hardt, fordi det kjennes lett. Ja, det som faren da. Men man vil jo heller ikke gjøre det dårligere enn man egentlig kapabel til heller, så det jo litt viktig å vite akkurat hvor man skal ligge. Det det, men du kan være ganske sikker på at kjører du med en litt konservativ plan, at du legger deg litt lavere enn du pleier og enn du tror du egentlig klarer, så kommer du til å bli sliten uansett, og det bare en bonus hvis du har litt ekstra krefter mot slutten. Ja, det sånn. Så jeg tenkte egentlig at vi bare kan kjøre en sånn økt I dag, for å lære oss å kjenne hva slags intensitet vi klarer å ligge på. 4x30 minutter på Ironman-fart. En ganske hard økt, men en veldig god økt å ha I banken til den dagen du har foran deg I Sør-Afrika om noen uker. Du klar for det, eller? Ja, det høres bra ut. Det bra. Vi tester om vi klarer å holde den farten, I hvert fall på intervallene her. Nettopp. Da kjører vi, da. Ok, let's go! Solid treningsdag. Hvor ble det? 5 timer sykkel og litt sånn løping konkurransefart. Ja, jeg tror vi fornøyde. Nå må vi komme oss hjem. Yes, middag. Også middag. I morgen det fridag. Deilig. Da skal vi til Cape Town og kose oss. Det blir så bra da. Bra jobba. Let's go. Endelig vi på rundtur. Vi skal være turister I dag, men det ikke så lett å få med de gutta her på tur. Så jeg måtte inn med et lite konkurranseelement for å lokke dem med. Så nå har vi kommet til St. James Beach. Dette stedet her kjent for sine fargede hus. Så nå, etter vi har vært her, så skal turen gå videre rundt omkring Cape Town. Men først, konkurranse. Konkurransen går ut på at vi skal bruke telefon. Og så skal vi ta et bilde med mobiltelefonen vår. Vi har 3 minutter på oss. Vi må være I bildet. Og de fargede husene må være I bildet. Du klar? Jeg klar. Nå kjører vi da. Hele kløet å gå opp på et av de husene, og så få en til å ta bildet av meg med havet. Tror jeg det best. Excuse me? I'm sorry to bother you. Could I ask to have you in a picture with me? You can just sit there and I'll just trying to... Having some fun while... Han har funnet seg en babe, ser det ut som. Nå de halvveis. 1,5 minutter har gått. Vi ser hvordan det går med Armani. I'm sorry, can I ask you something? Do you think you can take a picture of me? When I'm sitting here, you can take a picture of me? 3, 2, 1, 10 ute! Gå rundt og finne folk som tar bilder av meg. Hans Christian ute til å selfie med babes. Multitasking greit, det vel? Skaffe litt nye bekjentskaper samtidig som man vinner en konkurranse. Jeg tror på at jeg tok det her. Jeg har en god følelse på det her, altså. Jeg har det her, altså.
er vi i Simonstown, og vi er på vei ned til Boulders Beach. Der flytta nemlig pingviner i 1982, så der bor det nå mellom 2 og 3000 pingviner. Og ifølge Google så opptrer de som modeller, fordi de bare går rundt og elsker å bli tatt bilder av uten å bry seg. Så det er det vi skal gjøre nå, ned og se om vi får noe bra skjuts av de sexy pingvinene her nede. Konkurransen der ute på, Tommy mot Hans Christian, få det beste modellbildet av en pingvin. Jeg tror nok Armani går av med seieren på den der. Jeg var jo veldig close til en pingvin, men jeg var litt redd fordi han begynte å så på en sånn her. Så jeg ble redd. Det er jo sykt mange av de. Det er jo 3000, er ikke det? Vet du hvordan de har kommet seg dit? Ja, det er sant. Nytt sted, ny konkurranse. Vi er på Clifton Beach i Cape Town. Og hva finner gutta på nå for å teste hvem som er best? We'll see! Ok, det er dritvarmt. Veldig mange går ut og selger is, og vi har lyst på is. Så konkurransen går ut på... Vi skal få noen av badegjestene som er her til å kjøpe is til oss. Det er ikke lov å få penger, de skal kjøpe is, og det er første måte å spise opp isen. Så man er ferdig når man står med pinnen. Ferdigspist ispinne i hånda. Da er det greit. Er du klar? Jeg er klar. Lykke til da. Let's go. Excuse me. I'm in this competition with a friend about an ice cream. What do I have to do to you to make you go buy me an ice cream? 20 rand. You do that. That's good. Okay, that's good. The cheapest one. Tommy ble tydelig avvist på første forsøk. Han har rykka videre til neste. Hans Christian derimot, han bruker litt lengre tid oppe No Babes. Kanskje det kan gå. Ja, ja, ja. Der kommer isdama i hvert fall. Vi er ett skritt nærmere. Vil han ta seieren? One lollipop for the guy. She's so sweet. Where are you from? Germany. And your name is? Amelie from Germany. Okay, do you have 20 rand? I have to pay for your Yeah, yeah, that's what I mean. Thank you so much. Thank you so much. I'm challenging that guy. And I'm leading right now. Snick the eating now. Oh, fuck. Okay, thanks. I go to Okay, Hans Christian. Kjent stil i ledelsen. Den er så kald. Det her kommer til å ta evig tid. Det sa vi helt tydelig i reglene. Det var ikke lov å få penger. Det er ikke lov å få penger. Du skal få dem til å kjøpe for deg. Vil du ha den? Satt han hit. Tumani from Cape Mountain area, Cape Way. Cape Mountain is closed today due to strong winds on top of the mountain, so the cable cars are not running at all. So sorry for that, guys, but tomorrow it might be fine. Thank you. Det ble ikke noe Table Mountain. Mitt forslag er å kalle det en dag. Nå blir du hentet. Nå? Eventyr over for denne gang. Fader altså. Takk for en sykt bra gjestfrihet og mye moro. Dette var gøy. Det var jævlig gøy. Det var veldig bra at du kom hit. Ha det bra. Ha det. Og som det ser ut med formen deres, så er jeg ikke så veldig bekymret for Sør-Afrika akkurat. Jeg tror det blir gøy. Jeg gleder meg til å følge med i hvert fall på track her. Ja, du også. Lykke til med sesongen og masse lykke til. Tusen takk. Så får dere kose dere videre, og så kommer jeg med hjem til Kulla. Så ses vi snart. God tur! Ha det bra! Ha det.